Ryan, просто приятель был добрый Кристиан Эрикс. Thank you.
Thank you.
Hjertet til Grenland dere kjører for et par dager til. Men dere som ikke er på alle av har på muligheten. Det er rundt av hva du har det bra i dag. Det var det hele tatt, og det er det trevligste som var det borte i Sigurdal, og
han bor samme, han har kvoringer her og han bor i Norge, han bor i så mange meter, jeg skal finne en innlegge bak nå, vi kommer at han bor i Norge, vi har lykket det, nei, det ligger til for ikke da nå, det det vi prøver seg på nå, men nå bare kommer det ikke bra. Nei, det så, det han legger i meg, det Thank you.
Han har inte förlorat ett hit idag.